Eleven kan ikke bli til mesteren. Hvem har vel hørt om noe sånt? Da beviser jeg at jeg er mesteren. Hvordan? Jeg skal fordingse bomsen først. Det kan du ikke. Den er alt for viktig. Da har du vel ikke noe imot et lite ninja-løp, eller hva? Det første som kommer seg til dingsebomsen er en mesterninja. Mesterninja. Du, bande! Bro, du hadde rett om den dingsebomsen. Jeg aner ikke hva det er, og jeg likevel sykt lyst på den. Måtte den beste ninja vinne, fordi en ekte ninja har alltid... Du kan ikke slå meg, kompis. Jeg har utstyret. Ja da, men jeg har... se en mynt. Hvor? Yes, en lykkemynt. Stort, men du kan ennå ikke måles med oss. Ja? Listig, men dødelig. Seriøst. Definisjonen på en ninja, yo! Må få det unna kjapt. Endelig! Dingsebomsen? Fant du den? Da er vist ikke Beast Boy-mesteren, da. Hvor ble det han, egentlig? Har ikke sett han siden han gasset oss. Men det spiller ingen rolle nå. Dingsebomsen er min! Er det dingsebomsen? Handlet det hele om et smørbrød? Ja, et eggesmørbrød. Gjorde vi alt dette for et eggesmørbrød? Jeg visste Beast Boy ikke kunne slå meg, for det finnes bare én mester. Og det er meg! Ninja! Det er ikke sant! Dere ble ninjaer hardt! Klikk på spillknappen for å spille kule Cartoon Network-spill på vår hjemmeside.